Du er visst den gutten som ville danse. Vel, er jeg det? Kan du ikke sanse? Kom så! Ikke for langt, sa mor. Sa mor, er du født i fjor? Du gjør narr. Du er dog en unge nesten. Er du voksen? Jeg gikk i våres til presten. Si navnet ditt, tøs, så snakker vi lettere. Jeg heter Solveig. Hva heter du? Per Gynt. Og kors, da. Hva er det nå? Mitt strømpebånd er løst. Jeg må binde det tettere.